Nå i disse dager så er det faktisk 25 år siden jeg lanserte min første nettside. 23. oktober 1996 markerte starten på min tilstedeværelse her i cyberspace. Det skulle gå et lite år fra jeg startet å jobbe i SCS, eller Scandinavian Communication Systems, før jeg da lanserte min første nettside, Cybersofa. Altså, da jeg begynte i SCS, sensommeren 1995, så startet jeg som novelltekniker, og år etter så hadde jeg derimot konvertert til salg, og blant produktene jeg hadde ansvaret for å selge, befant Netscape Navigator seg. Jeg solgte med andre ord en nettleser, eller webbrowser, og Netscape Navigator ble den gangen solgt på lisens via snail mail, som vi kalte det, altså via 3¼ disketter som ble sendt i posten ut til norske selskaper. På den tiden så sysselsatte posten over 32 000 ansatte. Det er altså mer enn dobbelt så mange som de gjør i dag. Og det gikk i posten, for det var ikke mange som var på nett, selv om antallet skulle vise seg å vokse raskt i årene fremover. Går vi tilbake igjen da til 1995, da jeg begynte å jobbe med internett, ja, da var det kun 6,4% i Norge som var internettbrukere. 6,4% av om lag 4,3 millioner, ja, det er i overkant av 45 000 nordmenn. Vi var ikke mange, og det var heller ikke mange som trodde at internett ville ta. År etter, da jeg lanserte Cybersofa, så hadde antallet internettbrukere i Norge derimot vokst til 18% av befolkningen, og så fra skarve 45 000 til rett i underkant av 800 000, og det kun på ett år. Noe stort var i ferd med å skje. Internettfeberen var i ferd med å spre seg i det vide land. Men en vekst på nesten 1700%, ja, det var ikke nok til å overbevise alle om at internett hadde tatt av og hadde kommet for å bli. Og en av dem var blant annet Leif Osvold, som jeg vil påstå for alltid kommer til å bli husket for spesielt da fire berømte kronikker i Dagens Næringsliv sent på 90-tallet. Internett er en flopp fra 1996, som var den første. Papir er best fra 1998. Tilbakegang for internett fra 1998. Og den siste, nettet tar ikke av fra 1999. Så feil kan man ta. Samtidig må det jo legges til at han var jo ikke alene om å være skeptisk da til internett, og skeptisk til det å være på nett, selge på nett, eller skrive for nett, for det var svært fremmed for de aller, aller fleste. Som kjent, det vi ikke kjenner til, eller det vi ikke helt forstår, ja, det har vi også en tendens til å latterliggjøre, til å ta avstand fra, til å dømme nord og ned. Slik tilfelle blant annet var for Dagens Næringsliv, som tross alt da publiserte Leif Osvolds verker, og da kanskje i håp om at Leif også hadde rett. DN og mediene generelt hadde liten tro på internett, og den troen holdt mange av dem fast ved i flere år etter at Gud og Værmannsen hadde blitt enige om at internett hadde tross alt kommet for å bli. Og akkurat det skulle vise seg å koste norske medier også dyrt. Ikke minst fordi de fleste medier i tillegg også valgte å ignorere alt fra sosiale medier, søkemotorer, smarttelefoner, nettbrett og strømmetjenester, for å nevne noen. Teknologiske nyvinninger som for alvor og for alltid endret og ødela flere hundre år gamle forretningsmodeller. Nok om det. Tilbake igjen til 1996 og Cybersofa. Altså, navnet Cybersofa skulle gjenspeile først og fremst hva jeg ønsket å fokusere på via nettsiden min. Cyber fordi internett var nettopp cyber, og sofa fordi man skulle liksom stikke innom nettsiden min for å slappe av, bli litt underholdt og kanskje til og med litt inspirert. Og med så få internettbrukere så fantes det ikke heller så veldig mange nettsider, og derfor hadde jeg også en egen seksjon som inneholdt lenker til mine favorittnettsider, og som jeg da oppdaterte titt og ofte, og gjerne da med tips om internettsider som jeg fikk via Birger Vestmo i NRK. Ja, du hørte riktig, NRK. Radio faktisk, for på 90-tallet så hadde vi da radioprogrammer som snakket om nye internettsider. Det var mildt sagt tider. Nesten litt som når jeg i dag publiserer oversikt over mine favorittpodcaster og YouTube-kanaler, samtidig som det er veldig annerledes. Men uansett da, stakk du innom Cybersofa, så kunne du også kikke gjennom diverse bilder av blant annet Cypress Hill, som jeg digget på den tiden, og Geiger sine dystopiske fremtidsbilder.
Bilder som jeg da hadde lastet ned over ISDN og lastet opp på Cybersofa, og da selvsagt uten å tenke på opphavsrettigheter og åndsverksloven som sådan. For på 90-tallet så var strengt talt egentlig alt lov, og ingenting var farlig. Sikkerhet og personvern tenkte vi ikke på i det hele tatt, og cyberkriminelle, ja, det hadde vi ikke engang hørt om. Og selv om de fleste nordmenn ikke var på internett i 96, og mange var skeptiske til denne nye teknologien, mediehusene inkludert, ja, så fantes det også et par unntak. Brønnøysunds Avis og Dagbladet var to hederlige unntak her, og begge ble lansert før Cybersofa, mens Nettavisen ble lansert noen dager etter. Sistnevnte var for øvrig også da Norges første heldigitale avis. Og alle var vi på plass i cyberspace, og det flere år før Google, YouTube og Facebook, for å nevne noen, og enda flere år før Steve Jobs og Apple hadde begynt i det hele tatt å tenke på en iPhone, eller iPod for den saken skyld. Og i motsetning da til Nettavisen så hadde Cybersofa veldig kort levetid. Men ikke fordi jeg mistet troen på internett, tvert imot egentlig. Jeg ble bare mer opptatt av å bygge internett. Og det skulle jeg da gjøre med nettverksutstyr fra Cisco. For i 1997 så forlot jeg SE, som da hadde blitt kjøpt opp av Aslan, og som i dag er en del av TechData, for å begynne nettopp i Cisco. Som da for øvrig het Cisco Systems, litt som Apple, som før i gamle dager var et Apple Computer. Anyways, ikke noe viktig. Cybersofa ble som sagt lagt ned, og det skulle faktisk da gå nesten 10 år før jeg opprettet min andre nettside, som da var faktisk en blogg. For i 2006, da mine tvillinger dukket opp, så begynte jeg da å blogge. Også denne gangen så ble det her en kortvarig affære, selv om jeg synes det var gøy så lenge det varte. 4 år senere, da snakker vi 2010, så lanserte jeg teknologibloggen Digstil, Digital Livsstil. Og den ble for øvrig da lagt ut på Google-eide Blogspot, hvor den eksisterer den dag i dag uten at den har blitt oppdatert da siden slutten av august 2010. For da lanserte jeg hanspetter.info på mitt eget domene, og da via WordPress. Da hadde for øvrig også nesten 94% av Norges befolkning blitt internettbrukere. Apple hadde akkurat lansert iPaden, mobilselskapene hadde lansert 4G, VG hadde lansert VG+, og antall Facebook-brukere hadde passert 2,5 millioner nordmenn. I dag, 25 år etter at jeg lanserte Cybersofa, ja, så er i praksis alle på internett. Og de som har vokst opp med internett skiller ikke lenger mellom det som foregår offline og det som foregår online. Alt smelter sammen, og hverdagen starter og slutter gjerne digitalt. Og da, enn så lenge, med en smarttelefon i veldig mange tilfeller. 25 år etter at Cybersofa ble lansert, ja, så er vi i ferd med å se starten på slutten for en cyberopplevelse i 2D. Fremover så kommer det til å være 3D som gjelder. I en augmentert eller virtuell forstand. I metaverset til Microsoft, Meta, Cisco, Tencent og andre. Og da vil for alvor det analoge smelte sammen med det digitale. Cybersofa var, til min store overraskelse og glede hvis du vil, fortsatt faktisk tilgjengelig. Så cybersofa.no, ja, det har jeg da selvsagt også kjøpt. Og enn så lenge så peker cybersofa.no på den saken her, på hanspetter.info. Men en dag, en gang i nær fremtid, ja, så er i hvert fall planen at den skal føre deg frem til min virtuelle cybersofa i 3D. Hvor du og jeg kan møtes for en prat om gårsdagens og morgendagens teknologi. Om hvordan teknologi fortsetter å endre måten vi lever, leker, lærer og jobber. Og det vil vi da diskutere i mitt lille hjørne av metaverset. Snakk så!